Der er det 941 I min disposisjon. Den der har jeg kopiert fra min forgjenger som prosederte dette I mars. I forbindelse med tinghandling så laget staten en oversikt over kategorier av brev og prøvde å kategorisere de ulike kategoriene, og den kategoriseringen langt på vei fulgt også I tingrettens dom. Og den bygger da på vårt innledningsforedrag I forrige runde. Så jeg har listet opp det også her I disposisjonen. Og vi vil da anføre at dette kan man selvfølgelig kategorisere på ulike måter, men at det hensiktsmessig med 6 kategorier. De 3 første, det knyttet til brevveksling som nektet, I all hovedsak nektet, I hvert fall etter det første året, til og fra ulike kategorier meningsfeller og støttespillere. Både til og fra. Kategori 1 masseutsendelser av brev til støttespillere og meningsfeller. Det en stor kategori, han skriver mange massebrev. Kategori 2 brevveksling, altså enkeltveksling, som litt vanskeligere å vurdere. Brevveksling med støttespillere som vil bistå en etablering av nettbaserte plattformer for hans budskap. Og det kan være støttespillere hvor brevet I seg selv ikke nødvendigvis, eller kontakten I seg selv ikke nødvendigvis fremstår primært som ideologisk, men hvor man av erfaring, når man har sluppet gjennom eksempel på de brevene, har sett at de inneholder budskap som så dukker opp på nettbaserte plattformer I typiske utlandet, typisk mens Angus var aktiv hos Angus. Det for eksempel en svensk veninde som jeg har tatt inn litt om senere. Vi kan kalle henne X, som han har hatt en meget omfattende korrespondanse både inngående og utgående. Og hun hadde ifølge de kontroller som ble foretatt kontakt I en tidlig fase med Angus. Og ting som ble sendt til henne og sluppet gjennom dukket opp på nettsidene til Angus. Så det, hvis vi går rundt på neste side, brev nektet av andre grunner, så det noen eksempler, kategori 4, det ikke så mange, det stort sett på russisk. Sendingen nektet fordi det utformet på måter som gjør brevkontroll mulig, altså språk. Så det kategori brev som I hovedsak blitt tillatt. Og det da to kategorier. Det første mediebrev, så det utgående mediebrev fra ham, og brev til ulike instansorganisasjoner. Han har sendt mange mediebrev. Mange, vi har så vidt vært bortom det I dokumentasjonen, noe til pressens faglige utvalg, noe til aviser, noe til statsministeren, noe til andre politikere, noe til Civita. Det heldigvis, vil jeg si, nok så lite av dette som dukker opp I den løpende offentligheten, fordi disse tingene sjelden trykkes eller kommenteres I særlig grad uttalt. Men det ikke Breiviks skyld for å si det sånn. Han sender ut disse tingene I ganske stort omfang. Det første mediebrev, det utgående mediebrev fra ham, og brev til ulike. Hvilke instansorganisasjoner? Han har sendt mange mediebrev. Mange.